Det her har med folkehelse å gjøre, dette har med en merkevare å gjøre. Altså kystsinnet i Brunlandnes, som du sier, fra Barkvik til Stavern, det er nasjonalt veldig, veldig kjent. Og når dere da også har gjort den innsatsen, og nå hører vi at det begynner å dra på seg en god del 100 000 kroner, og i hvert fall ikke plusse på all dugnadsinnsatsen. Nå nevnte du noen frivillige navn, også takk til de. Og så vet jeg, det er ikke så veldig mange måneder siden, Guro, vi var borte i Barkvik, og hadde en flott guideomvisning. Jeg tror vi gikk en 2-3 timer med kaffe, og vi koset oss, og med tanke på frivilligheten, og da har jeg også lyst til å trekke fram deg, hvordan du rødder området, har holdt på i flere år, og gjort det veldig tilgjengelig. Så det betyr masse for oss alle, både fastboende, tilreisende, så kjempe takk for den jobben som da er gjort. Sånn sett. Da skal vi ha gleden av å avduke noen skilte her, og da rekkefølgen er kanskje... Ja, du kan begynne en store, så skal jeg løsne her, så kan du dra i den snøra, det her har jeg tenkt litt på.